På dagen jeg ble født, skulle farmor fylle 50 år. Det ble hun ikke, for hun døde 36 år gammel i 1983. Jeg har alltid visst at farmor var veldig syk og døde når pappa var 9 år gammel, men jeg har aldri visst hvordan farmor var som person eller hvordan sykdommen hennes var. For ikke så lenge siden pratet tante og jeg tilfeldigvis om farmor. Og da fant jeg ut av at tante har de fleste journalene til farmor, masse bilder, gamle kassetter og postkort. Så da bestemte vi oss for å prøve å finne ut så mye som mulig om farmor. Jeg trodde det kanskje skulle være en del personlige ting igjen etter farmor, men det var det ikke. Men heldigvis var det en del smykker, og det var hyggelig å se. Her, dette er garantert hennes. De tingene er garantert hennes. De er sikre på nesten at vi kan finne igjen de på bilder. At hun har på seg dem, det er jeg helt sikker på. Og det er også brukt av mye. Det er ganske morsomt at det fortsatt finnes noe få når man hører stemmen hennes. Nei, Martin, du finnes vinner i munnen. Akkurat sånn som hun har det. Samme farmen da. En gang til. Vi la ut en etterlysning på en Facebook-side for Hurdal, og der fikk vi ganske god respons, blant annet av en gammel barndomsvenninne av farmor. Så å dra til Aud ble en fin start for prosjektet. Så dere gikk med de over her, eller? Ja, annet hvert år med de over, og annet hvert år med de som var et år yngre enn oss. Hun er der. Jeg tror ikke jeg kjente henne noe særlig før vi begynte på skolen i samme klasse i 1954. Og det husker jeg veldig godt første skoledag. For da samlet vi oss utenfor postkontoret på Knai. Vi syklet da til skolen, og det var ca. 4 kilometer. Syklet vi til Kjerkekretsens skole. Og på vinteren så enten brukte vi spark, for det var jo aldri strødd på veien den gangen, for det var ordentlig snø. Så da brukte vi spark, eller så gikk vi på ski, og da gikk vi gjennom skogen. Så det var liksom egentlig litt kortere vei til skolen å gå på ski. Og da hadde vi en konkurranse på vinteren, og det var å telle antall elger som vi så på vei til skolen. Vi holdt jo på med mye, vi var jo alltid ute, og i friminutter og sånt. Da hadde vi jo, vi hoppet høyde på sommeren, og så hadde vi sånn slengtau, hvis du har vært borte i det. Ja, hvor det var jo 2-3 stykker som hoppet samtidig, ikke sant? Og så var det to som sto og slengte. Det var jo konkurranse om å greie flest mulig hopp da. Og så var det jo paradis, og hadde vi vel noe, kastet vel litt på stikka, tror jeg, med noen toåringer og noen femåringer. Så vi hadde alltid noe å gjøre. Og så på vinteren da hadde vi jo med oss ski, vi som gikk på ski til skolen. Så da gikk vi også i hvert fall det storfriminuttet, så sto vi nedover en bakke på baksiden av skolen. Når vi skulle begynne i 6. klasse, så var Hurdal en av 4 kommuner i landet som var utpekt som forsøkskommune for en 9-årig ungdomsskole. Eller folkeskole, ja. Tvungen 9-årig skole. Jeg husker spesielt en, han grein sine modige tårer, for han hadde tenkt å begynne i skauen sammen med faren sin. Han var ferdig med 7. klasse, så måtte han gå 2 år til på skolen. Gikk en dag i uka opp på gamle kommunehuset og hadde engelsk, fordi vi skulle forberede oss på 9-årig ungdomsskole da. Vi hadde jo ikke noe engelsk før det. Vet du hva farmor gjorde etter ungdomsskolen? Ikke noe annet enn at jeg hørte at hun og disse her tvillingene begynte på Stensby å jobbe.
etter det så hørte jeg liksom ikke noe særlig om henne. Men hun var nok på Stensby noen år. Ja. Det var de få som gikk videre på gymnas og videre. Altså, det kostet jo, ikke sant, den gangen. Du måtte jo bo på hybel og ha til mat og klær og i det hele tatt. Vet du noe hvordan det var hjemme hos farmor? Ja, det hendte jo vi var med inn, ikke sant? Selv om det ikke var så ofte vi var hjemme hos hverandre, så var det jo av og til da, at vi var med inn. Og det var jo, ja, det var jo enkle kår. Det var det. Det var ikke noe veldig mye utstyr, hverken av det ene eller det andre. Jeg husker det stod sånn der lyse, gul sånn emaljebalje på benken. Det var liksom oppvaskbenken. Og så var det en svartovn, ikke sant, i hjørnet med vedfyring. Og hun hadde nok en elektrisk komfyr også. Jeg tror det var noen hadde sånne magasinkomfyrer den gangen. Ja. Så det tror jeg det var på Mo. Var det stor forskjell i forhold til andre familier, eller? Det var ikke så stor forskjell, men det var jo det at det var nok det som var der av møbler og sånn. Det hadde nok var preget av tidens tann, så det huset var vel da tatt over, tror jeg, fra forrige generasjon. At det var farmor og farfaren hennes som hadde hatt det huset før, tror jeg. Ja. Og det var nok, det meste av inventaret var nok også fra forrige generasjon, for det var snaut med penger der. Sånn at Dagfinn, han brukte en del penger på øl. Og det var vel stort sett det som var å få kjøpt i Hurdalen, for det var jo ikke noe pol eller noe sånt i nærheten. Men det var det der hverdagsforbruket hans som nok gjorde at det var snauere med penger der enn hos oss andre da, som vokste opp uten at vi hadde en far som brukte penger på sånt. Det var jo ikke noe mye penger noen sted. Pratet farmor noen gang om hvordan hun hadde hjemme? Nei, det gjorde hun ikke. Var det vanlig å prate om? Det var jo ikke det, nei. Og jeg tror også at det hun sa, liksom, det var mer for å dekke over enn for å fortelle hvordan det egentlig var. For jeg husker, blant annet, vi hadde jo bygdekino i Hurdal, og da var det jo av og til, skulle vi gå på kino, ikke sant? Og da var Marit at nei, fikk ikke lov av mamma. Og da var det antageligvis det at de hadde ikke penger til det. Men det sa jeg jo ikke. Så da, i en periode da, så husker jeg vi oppfattet da mora henne som veldig streng. Ja. Vi syntes hun var så streng fordi at Marit ikke fikk lov til å se de filmene som vi andre fikk lov til å se. Hvis du skal prøve å beskrive farmor. Hun likte å drive med småunger, så trille da. Så fikk jeg vel kanskje noen kroner for det også, det er mye mulig det. Det har kanskje satt noen barnevakt også, det vet jeg ikke, sånn etter hvert. Jeg tror Marit kanskje var en 10-11 år bare, når hun drev og trillet på de to. Hun var alltid blid. Ja. Hun var beskjeden. Ja, hvordan da? Nei, hun var ikke den som liksom kastet fram brøstkassa og uttalte seg om dette og hint bestandig. Hun var liksom, holdt seg liksom litt i bakgrunnen. Prata nok ikke så mye. Mer beskjedende typen, altså. Så vidt jeg kan huske, så var hun liksom litt sånn. Genert og beskjeden, særlig kan du si, i sånne ukjente situasjoner. Hun var ikke så veldig sånn praktisk anlagt, husker jeg. Fordi dette er en episode fra 7. klasse faktisk, for da hadde vi husstell. Trollkrem lurer jeg på om vi ikke hadde laget det, og da hadde vi brukt vekta. Og så sier frøken Ånestad at så må dere vaske den vekta. Og da tok Marit ansvar for det. Og så tok hun hele vekta og satte den ned i oppvaskkummen. Og vi lo jo så vi skreik, ikke sant? Hun tok ikke av den der som var løs, ikke sant, som du kunne vaske. Hun tok hele vekta og satte den ned i. Og det er en episode som jeg husker fremdeles. Så det er sånn som er morsomt, ikke sant, å huske på. Bestefar og farmor møttes når de var 18-19 år gamle. De møttes på en matbutikk som het Irma i Torgata i Oslo. Der jobbet farmor, og bestefar leverte varer dit.
Det var ikke så lett for bestefar å skru tiden 40 år tilbake. Men underveis i samtalen kom det ganske mye allikevel. Og med litt hjelp fra tante kom vi godt i gang. Hun hadde vel en litt rar gange helt fra børja da, mener jeg. At han ikke dro på beinet, men det var noen sånn beinutvekster, kan du si da. Det gikk det over lengre tid, eller ble hun dårlig ganske fort? Det husker jeg vel ikke akkurat hvor fort dette gikk. For siste uka av 14 dagene, da lå hun vel på skisykehus, så hun døde jo der oppe. Da var jeg vel der mye, men da var jeg på slutten. Da var det ikke så veldig mye å få ut av, for å si det sånn. Nei. Så da var det sånn at jeg reiste hjem igjen for å være litt hjemme da, så da ringte hun vel og sa det at nå må du komme opp, for nå er det vel rett før, for å si det sånn. Mm. Tror du hun var klar over det selv, hvor syk hun var? Det tør jeg ikke å si. I hvert fall utkallet jeg det i hvert fall ikke sånn. Men hvor mye jeg visste, det i og med at det var noe sånn dritt, så var det nesten det i den tiden at det var ikke så store muligheter som det er i dag. Nei, for vi var jo på radioen mange ganger, og det var jo da når dette ble oppdaget, den kreftgreiene, så det var jo ofte der inne. Men hvordan var det da? Var det mange som visste at hun hadde kreft, eller var det ikke det så vanlig? Nei, det var, ja, det var ikke noe, så det var jo en del av det da, men jeg tror ikke vi opplyste det sånn i dag, eller den gangen som det gjør i dag. Hvordan taklet hun sykdommen sin selv? Ja, jeg tror jeg taklet det bra. Jeg kan vel ikke si noe annet. For det var jo på slutten da, eller når det ble sittende, så ble det liksom ikke noe bedre. Bare sitte av og sitte av. Da ble det jo mye dritt ut av det også. Sår som ikke grodde som det satt på hele tiden. Men ellers så tror jeg taklet det tålig greit. Trodde hun selv at hun kommer til å bli frisk? Det vet jeg faktisk ikke. Det var i hvert fall ikke noe som vi pratet om i hvert fall, om det var sånn eller sånn. Det regner jeg kanskje med at jeg ikke gjorde, i og med at hun visste mer enn meg. Nei, jeg tror nok det at jeg hadde vel en viss anelse at det gikk en vei, tror jeg. Ja. Tror du pappa og tante skjønte hva som foregikk? Jeg tror ikke de visste så mye. Jeg vet ikke hva mye moderen sa. Jeg så noen campingbilder. Ja, vi var jo ute på sommerferie, kan man si, stort sett. Men kan man si, den tiden så var det ikke akkurat den verste da. Nei. For å si det sånn, for det ble roligere med campinglivet når det først ble sittende. For da var det ikke så veldig godt å komme noen steder. Så i og med at hun ble jo dårligere og dårligere, så da kunne hun ikke bare stikke av gårde heller. Ellers så tror jeg det var greit at hun, når vi reiste på ferie og sånt, en 3-4 par av oss, sånn at det ble liksom litt mer mennesker også. Litt mer å snakke med enn å sitte her oppe i antasje, for å si det sånn. Hva synes du var vanskeligst med å ha en syk kone og to barn? Det falt jo mye arbeid på deg selv, da, for å si det sånn, med diverse ting. Men automatisk så ble det jo litt mer, da. Så lenge hun ble sittende oppe, så var det ikke så mest jeg fikk gjort. Nei. Skulle jeg ha med hun, for å si det sånn, så måtte hun bære oss ned fra antallet av rullestol og alt mulig. Det var ikke det at det ikke kunne skje, men jeg tror jeg valgte litt selv å ikke være med, for å si det sånn. Det var vel ikke akkurat det som var mest moro, kanskje, eller å sitte i en rullestol bort igjennom og liksom alle gnagde. Hvorfor sitter du der, da? Hva feiler det deg, da? Hva? Jeg husker vi måtte vel ha noe hjelp fra noen venner og noen greier. Men det var folk her fra hjemmehjelp, i hvert fall, sånt noe. Det var det. Skjønte du at hun kommer til å dø? Ja, både og. I og med at det så jo at det ble dårligere og dårligere, så det ville jo være rart at det plutselig hadde snudd og ble alt positivt, for å si det sånn. Så gikk det vel en vei, det så du jo, for det ble jo dårligere og dårligere utover. Skjønte og skjønte, det er vel en ting du aldri vil skjønne før det er her. Det er vel med alt.
sånt nå i hvert fall. Det, du vet at du skal dø, så innser du vel ikke det at det å plutselig være død. Mm. Det er jo med alle. Mm. Det kommer overraskende uansett om du vet om det. At det går bare en vei. Mm. Men ble hun plutselig veldig dårlig på slutten, eller gikk det litt gradvis? Ja, det gikk vel gradvis nedover hele veien. Mm. Det gjorde vel det. Helt det ble såpass å ikke greide seg selv, for å si det sånn. Mm. Da gikk det vel nok så fort, mener jeg. For du har jo sagt at dere ikke pratet så mye om sykdommen hennes. Tror du det er fordi hun ikke ville prate om det, eller hvorfor, hva tror du det kan være? Nei, det vet jeg ikke om. Det er ikke sikkert jeg ville bli minnet på det av seg selv, og kanskje, jeg vet ikke. Mm. Blant alle tingene tante hadde tatt vare på, lå det en konvolutt med en gammel avisartikkel. I denne artikkelen om farmor snakket hun om noe som heter SAF. Hun som startet denne foreningen bor på Lanzarote, så henne må vi prate med på telefon. Hallo, det er Kristine. Hvordan var farmor? Hun var jo en av de første jeg kom i kontakt med på ski. Da jeg skulle begynne å registrere hvor mange funksjonshemmede vi hadde i Follo-kommunene. Ja. Hva er SAF? Follo Kontaktklubb heter den gangen. Ja. Den var så vidt kommet på banen, men da jeg overtok den, begynte jeg å registrere med en gang, så det ble jo fryktelig mange medlemmer. Jeg fikk jo bare på et liten blogg, så ble det 350 medlemmer. Man fikk veldig mye gratis, det var veldig mye frivillige. Så i 1981, som det var FNs handicapår, spurte Ski kommune meg om jeg kunne starte en ren idrettsforening. Yeah. Og da var det jeg startet SAF, Skiaktivitetsklubb. Det var jeg som satte Marit inn i Øve, og jeg som fikk meg lyst til å komme opp til henne. Ja. Fordi vi skulle synliggjøre folk som ikke kom så mye ut. Ja. Hun var veldig, veldig, veldig beskjed. Jeg skulle ikke overtale henne for mye, men jeg var veldig mye oppe hos henne. Så jeg tror at det likte hun nok. Ja. Altså at det var noen som kom ut og inn der da. Ikke bare, ja, så ikke behøvde være syk hele tiden liksom. Mm. Husker du noe om hvordan farmor opplevde sykdommen sin? Nei, jeg gjorde ikke det, skjønner jeg. Nei. Kan ikke det, beklager. Nei, det gjør jeg. Så husker jeg jo da den venta hennes. Mm. Henne husker jeg jo veldig godt. Ja. Ja. Hvordan da? Hun var akkurat like gammel som min sønn. Åja. Oh, han får sine tanker, barna, når de har noen i familien som er et sterkt funksjonshemma. Mm. Ja, det er hun som er den lille jenta. Ja, det er jeg som er den lille jenta, vet du. Men du husker hun er sånn beskjeden, ja. Men i all verden, hvordan du klarte å få til å være med på det avisgreiene da? Ja, det er bra gjort. Ja, jeg måtte kjempe veldig lenge, det var for å hjelpe alle andre. Ja, ikke sant? Ellers hadde jeg ikke gått ut i. Nei, det kan jeg tenke meg. Ja, ja, ja. Ja. Jeg var kanskje litt barsk, fordi jeg ville hun skulle liksom komme seg ut og det ene og det andre. Ja. Så også det at jeg var litt opptatt av deg, fordi jeg hadde også en sønn som da var på din alder, ja, som også måtte være sammen med mammaen sin, som jeg var litt andre som alle andre mammaer, ikke sant? Ja, ikke sant. Mm. Og vi ble jo hørt i kommunen, fordi det var så nytt for dem. Åja, ja, ikke sant, ja. Ja, vet du, Fie og oss var vi jo de første som hadde sånn kontaktmenneske for funksjonshemmede i landet. Hvordan var det å være funksjonshemmet på 70-80-tallet i forhold til nå? Det var nok litt vanskeligere enn nå, ja. Mm. Jeg hadde veldig store komplekser, men det var det ingen som trodde, fordi jeg var så veldig aktiv rettet mot andre. Ja. Men det var de andre som fikk meg til å ikke til å tørre å synes. Ja. Ja. Jeg ble jo som fritidsleder i 5 Follo-kommuner, ja. Og det hadde jeg vel aldri tørt å påta meg hvis ikke det var for at jeg skulle hjelpe andre. Nei. Det var ikke noe annet den gangen. Vi var de første som satt i gang aktiviteter i landet. I dag, da jeg skulle være klar for deg, har jeg jo gått gjennom alle mappene mine. Jeg har jo veldig mye på det arbeidet jeg har drevet med. Vi gjorde enormt. Men det er vel en grunn for at du har fått denne Kongens fortjenestemedaljen da, Karin? Det er vel for dette? Ja, det er jo hovedpunktet er jo dette her at dem rettet mot andre mennesker og opprettelsen av Cato-senteret. Ja, det er jo det som er fantastisk. Det er det som har vært styrken min. Ja.
Og det at jeg startet med å finne unge trafikkskadde på gamlehjem, ikke sant? Mm, ja. Det var jo min greie, og den er jeg litt stolt av. Ja. Tusen takk, Karin, og så holder vi tråden bare. Så nå har jeg tatt av fra motorveien, og er på vei inn mot Hurdal. Her skal jeg møte onkel Kåre, bror til farmor. Han er nå på gamlehjem og er dement. Huset måtte rives når gang- og sykkelveien ble laget her. Ja. Og her er jeg konfirmant. Ja. Hvor sitter du da? Ja. Du der. Der, ja. Hun her. Ja, hvem er det? Søstra mi. Søstra di, ja. Marit. Ja. Det der er jo deg. Ja. Og min pappa. Ja, Morten. Ja. Når bestefar og farmor flyttet sammen og startet en familie, flyttet de inn i andre etasje i samme hus som broren til bestefar. Tone er den eldste av de tre niesene farmor hadde, og disse bodde da i første etasje. Tone var 22 år gammel når farmor døde. Husker du hvordan Marit var før hun ble syk? Ja, altså jeg husker jo når hun ble kjæreste med onkel og... Hvordan vi ungene fikk komme inn i kalde livet deres. Da. Vi var jo med på bilturer, og vi var jo... Vi ble godt likt, for å si det sånn. Og det var veldig stas da, å få en tante. Det var det. Husker du hvordan hun var når hun ble ordentlig syk? Eller var det, gikk det veldig langsomt, eller var det sånn at hun plutselig ble sykere? Nei, jeg synes jo at hun var syk i mange år. Altså, kall det på stedet vil, men det som... Som vi så var at hun var veldig tjukk rundt maven. Ja. Og det at hun var, kall det humørsjukk da, og bitter eller hva du, ja. Hva kaller det? At hun kanskje skjønte at det var bare en utgang av dette her. Mm. Hvordan tror du det var å være alvorlig syk på slutten av 70-tallet? I og med at mamma døde i 75 år, så tror jeg det var i den tiden at det skulle ikke snakkes om ting, det skulle holdes veldig tett. Mm. Og var du barn, så skulle du i hvert fall ikke vite noe. Det var ikke greit egentlig, fordi som barn eller unge, tidlig ungdom, så blir du veldig usikker da, i sånne situasjoner. Og man tørte ikke å spørre om ting. Og da trakk i hvert fall jeg meg unna, for å si det sånn. Så du følte ikke at det var rom for å spørre rundt sykdommen? Nei, jeg tørte ikke. Nei. Fordi det er egentlig de voksnes ansvar på en måte å kunne si at sånn er det nå. Mm. Og det fikk vi ikke vite noe om. Nei. Så synd. Mm. Ja, fordi det hadde vært mye lettere å på en måte både kunne tilgi ting som ikke var greit, og ha forståelse hvis man hadde fått vite i hvert fall litt da. Akkurat nok til å skjønne. Hvordan tror du farmor taklet situasjonen sin selv?
Det var nok ikke så lett å være hun der, fordi for det første så var det et umenneskelig hus å bo i når du var så handikappet som hun var. Og hun satt jo mye alene, hadde sikkert alt for mange timer til å tenke på situasjonen sin, og kanskje til og med utgangen av livet. Så kontra i dag så er det jo en helt annen verden hvor det er hvor folk har forståelse for sykdom, og du får kanskje mye mer hjelp, og venner og bekjente i hvert fall ikke stikker av, eller, men heller kommer på besøk, eller bryr seg mer da, i positiv retning. Mm. Det som var vanskeligst for deg, tror jeg var å ikke kunne få tatt seg av ungene sine på noen måte. Ja. Jeg husker jo at Morten kom litt sånn i bakhevet, jeg følte det, men, og at han hadde veldig glede av da når andre badet han og stelte med han og sånn, fordi det fikk jo ikke mor gjort, og det tror jeg hun sleit med. At hun ikke kunne være der for ungene sine, sånn helt fysisk, hun var jo der, men at hun ikke fikk gjort det som alle andre mammaer gjorde da, med sine barn. Men jeg husker sånne badesituasjoner og sitte på fang og sånn, fordi det tror jeg ikke var så veldig lett å få til for henne. Det jeg mener, husker, er at når hun fikk komme inn i det nye huset og kunne rulle med rullestolen mot verandaen og kalle det friheten, så tror jeg det gjorde mye. Mm. Mm. Husker du hvor lenge hun bodde i det nye huset? Nei, det var nok ikke så lenge. Maks et halvt år. Ja. Hvordan var det å ha kreft på den tiden? Jeg tror ikke det var noe ok, for jeg tror kreft var et... Det var styggdommen selv, det var svartedauen, det var ikke et ord man nesten tok i sin munn. Mm. Det var ikke noe man snakket høyt om. Nei. Så du hørte aldri det ordet? Nei, hørte aldri at det var kreft du hadde. Nei. Hvorfor ble ikke det snakket om, tror du? Jeg tror ikke det var ting man snakket om den tiden, og i hvert fall ikke hvis det var da kreft. Mm. Det var ikke noe man snakket høyt om. Jeg husker bare at når det var begravelsen til Marit, at familien vår fra Hedmarken, de spurte oss da hva hun egentlig døde av. Ja. Og hvor jeg bare måtte si at det aner jeg ikke. Var det sånn at man snakket mye rundt det etter folk gikk bort? Jeg tror ikke det. Nei. Nei, ikke det jeg kan... Husker jeg eneste som har snakket om ting ettertid for mitt vedkommende, var jo fru Langli som bodde rett over veien, som stadig i alle år, så lenge hun levde, kom og skrøyta oss og syntes at vi var så flinke. Og det var jo Mona og Morten også, at alle vi østlige unger var så flinke og hadde klart å komme oss videre i livet, ettersom vi begge hadde mistet mødrene våre. Mm. At vi kunne jo blitt... Hva som kunne ha skjedd med oss, men vi hadde skikket oss alle sammen. Ja. Mm. Den fikk jeg høre noen ganger. Ja. Mm. Du og søstrene dine var jo brudepiker i bryllupet deres. Ja. Husker du noe fra det? Ja, det husker jeg, for det var masse snø. Det var veldig, veldig kaldt. Mm. Kirken var iskald. Og vi kommer i lakksko, strømpebukser, kjoler og... Det var veldig stas. Det var jo den ene gangen man har fått lov til å være brudepike. Så det var veldig stas. Skjønte du noe til Ingrid og onkel Kåre? Onkel Kåre var jo mye på ski egentlig. Og Ingrid var jo også med, men hun var jo en eldre dame, for å si det sånn. Det jeg husker kanskje fra jeg var der, var at hun var litt sånn bestemt. Og onkel Kåre var jo... Ikke bestemt. Han var nok en mer omgjengelig fyr, da. Det husker jeg. Thank you.
I dag har jeg bursdag på samme dag som farmor. Jeg har jo kun vært her et par ganger. Sist jeg var her var julaften for kanskje 3-4 år siden. Så det er veldig rart. Det blir jo noe helt annet nå da, nå som jeg har et litt nærmere forhold til hvem hun er. Før så var hun jo bare en person jeg visste om. Bare en tanke. Så nå er det jo noe helt annet. Skal vi få planta noe nytt her? Skal vi se. Litt påskestemning. Vi sitter litt. Nå følte jeg at det var på tide å prate med faren min. Pappa var 9 år når farmor gikk bort, så jeg regner jo med at det er begrenset hva han husker. Ble ikke kjempegodt humør av å lese dette. Ettersom jeg selv har blitt eldre, har jeg tenkt på hvordan det er å vokse opp uten en mamma. Hva husker du om farmor? Det er faktisk veldig lite, egentlig. Mm. Kanskje noen sånne små glimt her og der. Mm. Men jeg husker liksom ikke noe sånn en fin ferie, liksom, som jeg kan huske som har vært veldig... Ja, som har gjort stort inntrykk, da. Mm. Det gjør jeg ikke. Jeg husker ikke noe så mye sånne ting. Nei. Veldig leit. Jeg husker skremmende lite fra den tiden, så skulle du nesten tro jeg var... Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke husker mer. Men det er litt rart. Ja. Det var litt lenger. Jeg tror det skurret da, for skjegget kom borti. Ja. Det er så begrenset hva du vet. Ja, er det bare jeg som husker ekstremt dårlig, eller? Nei, jeg er 4 år eldre. Jeg husker nesten ikke noe mer enn deg. Ja, jeg synes jo det er... Jeg skulle ønske jeg husket så mye mer, men det er liksom, det er så begrenset, altså. Husker du hvordan hun var da, når dere var hjemme? Satt hun bare stille, eller? Jeg tror egentlig aldri jeg kan si at jeg husker at hun har gått, kanskje litt med krykker i andre etasjen, på det gamle huset på Ski. Pleide hun å følge deg til barnehagen? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror jeg gikk selv. Jeg tror jeg tok sekken og gikk, egentlig. Ja. Men hun sto vel på terrassen og så at jeg gikk helt bort. Det tror jeg, det husker jeg. At det i hvert fall ble fortalt. Mm. At jeg måtte gå rett bort, og at hun kunne følge meg hele veien. Men fortalte de noen gang tidligere at hun var syk, eller var det sånn at dere husker at hun bare satt der og... Ja. Jeg visste jo at hun var syk, eller, men jeg kan ikke si at jeg husker hvis det var. Hun satt jo for det meste stort sett rolig. Hvordan var det å vokse opp uten min mamma? Nei, det var tøffe tak til tider, det. Det var jo trist, selvfølgelig. De fleste hadde jo en mamma og pappa, og det er jo ikke normalt å miste moren sin i så ung alder. Så det var tøft, det. Mm. Å miste moren sin så tidlig, og to som vokser opp uten mammaen sin. Mm. Jeg husker du fortalte at du fikk med deg lapp. Ja. Det husker jeg. Ja. Fikk med lapp og penger om å gå og kjøpe røyk. Og vi ble nok ganske fort store, tror jeg. Vi gjorde jo ting som, eller hjalp til med ting som man sikkert ikke er normalt å hjelpe til med, liksom. Mm. Men det er jo bare sånn situasjonen var der. Pappa var jobba, og mamma var hjemme dårlig, og Mona gjorde sine ting, og jeg måtte hjelpe til med mine ting. Og det var sånn dagen gikk bare, og da måtte du på butikken og kjøpe røyk da, med lapp i sekken. Husker du hvordan hun var som mamma? Ikke så mye, men jeg tror nok hun ble veldig glad hvis du kom og satt deg på fanget og litt sånn type. Og at hun var noe glad i både å ha oss rundt seg.
siden hun sikkert ikke følte at hun fikk vært med på så mye annet, så satte han nok ekstra pris på det, tror jeg. Husker du hvordan bestefar var etter hun gikk bort? Ikke så mye, men det er klart det var ikke noe lettvint for han heller. Nei. Og plutselig ble enkemann med to barn, liksom. Og nybygd hus og gjeld opp etter øra, sikkert. Så han tror jeg nok bare måtte gå videre, rett og slett. Mm. Om det var aldri så tungt eller ikke. Husker du henne fra det nye huset? Kan ikke si jeg husker at hun fikk så mye glede av det huset. Jeg tror hun satt stort sett mye rolig og ventet på pleie. Men husker du hvordan hun så ut da? Jeg husker det store mørke håret. Mm. For her er jo de bildene. Det er de, helt sikkert de siste bildene som finnes her inne. Den kassa husker jeg. Mm. Den callingen, ja. Husker du den? Ja, ja. Så det er jo liksom, det er hennes verden da, på det bildet. Det er kaffekanna, og så er det den callingen som hun kunne svare på hvis det ringte på, liksom. Ja, den brune stressløsen, ja. Mm. Det var klart du kunne visst hva alt det der fremmedorda betydde, da. Ja. Så du skjønte hva du leste, for du tror at du leser et eller annet, og så kommer et ord, så du bare detter helt ut, for det er liksom bare... Ok. Første gangen vi var i Hurdal, så var vi jo der for å prate med onkel Kåre. Og etter hvert som vi har kommet lenger ut i prosjektet, og ting har blitt tydeligere og nærere for meg, vil jeg dra opp igjen for å se på tomta hvor barndomshjemmet til farmor sto. Hvis den veien var sånn, det er litt rart, for jeg husker den som ikke så bratt. Men det var den jo sikkert. Men på det bildet av faren din og onkel, da står jo den bilen ganske sånn i oppkjørselen. Og da ser vi jo litt av det huset der bak. Og da var jo det brunt da. Samtidig som vi var i bygda, tok vi turen bortom en som kalles et levende leksikon over Hurdals historie. Gunnar stilte sporty opp på kort varsel. Jeg kjente jo noen Kåre fra vi var små, så vi drev jo og lekte rundt der da. Og derfor så ble jeg også kjent med Marit. De var forsiktige folk, og de var ikke de som bråket i formøsamlingen. De holdt seg stille og rolig. Med den måten de var på. Og derfor så kan du si det at de... Etter dagens da, vet du, så vil de si det at de var litt anonyme, for de var ikke så med i det som skjedde. De holdt seg utenfor og hørte etter. Gjorde som hun fikk beskjed om. Ja, stemmer. Men Marit, hun var jo en del yngre eller meg, så jeg kjente henne jo bare som småjente. Marit var en grei skoleelev, så det var vel ikke noe tull med henne. Hun gjorde det jeg skulle, og jeg vet jo det at det ble til å prate på. Da, hun, som sagt, hun var jo det undersøkes hos doktor tidlig. Hvordan tror du det var for Ingrid når farmor ble veldig syk?
Jeg vet at i den perioden som hun var syk og det, så var jeg veldig mye borte hos foreldre mine og rundt omkring og prate for det. Jeg tror at det fikk noe ro over seg, så jeg måtte ut til folk og prate. Ja. Men hun nevnte aldri hvorfor at Marit var syk eller noe sånt. Hun hadde det i seg sånn da. Nå har jo Kare liksom beskyldt for det at de ikke går ut med følelser og sånne ting. Men den gangen så gjaldt nok det kvinnfolk også. Hva husker du rundt det farmor jobbet med? Du kan si det at jeg vet at jeg var en stund på Stensby. Ja. Men da var jo jeg i Oslo, men jeg traff meg på Ankertorvet rundt der. Og da var jeg billettør. Hun hadde nok ikke gode bein å gå så veldig mye med når dette var i 18-19-årsalderen heller. Ja. Men du vet at den gangen så var det ikke bare å klage og så melde seg på NAV, da måtte du jobbe. Ja. Etter jeg var som billettør og det, så fikk jeg jo mor di. Nei, ikke mor di da, men tanta di. Og det var vel da det ble framskyndt, kanskje den sykdommen og den plagen hennes, da under fødsel. Og da kan det jo hende det at det ble enda mer når faren din kom til. Så det siste jeg husker av Marit, det var at jeg satt hjemme, får jeg si, i rullestol og måtte hjelpe for å komme inn i bil. Ikke klaget, ikke sa noe gærlig. Nå det at han Kåre var i skolealderen og begynte der å prate på yrker og sånt nå, da pratet Kåre veldig på det at han ville bli doktor. Så det at han kunne liksom redde og ordne så det at hun skulle bli borte den sykdommen som Marit hadde. Det hadde han som sitt store ønske. Tears rain down your face when you lose something you cannot replace. Tears rain down your face and tears rain down your face. I promise you I will learn from all my mistakes. Tears rain down your face and I Nå er det jo kanskje klart for en liten oppsummering på alt vi har vært gjennom og alle vi har pratet med. Er det noe vi har vært gjennom nå som har overrasket deg? Ja, jeg har jo visst mye av det fra før, egentlig. Men jeg tror jeg har glemt mye av det. Men jeg tror det kanskje det som har overrasket meg mest er nok at ganske mange visste om at mamma hadde en medfødt sykdom. Men noen var ikke klar over det i det hele tatt. Og det var veldig sånn, de man trodde kanskje skulle visst det, visste det ikke, men noen av de visste det som kjente godt. Så det tror jeg har overrasket meg mest, og at jeg selv ikke har vært klar over det. Men det tror jeg nok jeg må ha glemt. Fordi journalene har jo jeg sett på før, men da har jeg sikkert sett andre ting. Og det at det var trøblete hjemme, det tror jeg ikke jeg har visst så mye om. Jeg tror jeg har hatt en forståelse av at han, som da blir min morfar da, han døde jo når jeg var 2 år, at han hadde et alkoholproblem, men omfanget av det har jeg egentlig aldri visst, for det også snakker man jo ikke om, selvfølgelig. Og noe av det som var kjempekult for meg, var å se de bildene av mamma når hun var ungdom, altså de som Aud hadde. Ikke sant? Og som vi også har fått av andre. Vi har jo fått bilder av andre også, som ikke er med i filmen.
Men hva tenker du? Hva er det som har vært gjennomgående med de vi har snakket med? Det mange har bekreftet er at hun ikke har hatt så mange hobbyer, og at familie er utrolig viktig for henne. Og at hun var veldig blid og kanskje litt tilbaketrukket. Det er jo mange som jeg har pratet med som har nevnt det. Så. Flere som sier at hun var ganske stille, gjorde ikke så mye ut av seg. Så. Og så var det det at hun ikke pratet så mye om sykdommen sin. Da. Det har gått igjen det. Og det er det mange som har sagt, altså, som vi har snakket med og tekstet med og meldet med og alt mulig rart. Og det har både vært ungdoms- og voksenvenninder av henne. Det har vært andre barndomsvenninder enn Aud. Og det har vært familie. Og alle har sagt at hun snakket aldri om sykdommen sin, hun klagde aldri, og hun hadde ekstreme smerter. Det er veldig mye av det som går igjen. Det kan virke som om hun ikke ville snakke om det, hverken med familie eller venner eller noen ting. At det var noe hun holdt for seg selv, og hvis hun ikke snakket om det, så fantes det liksom ikke. Virker det som. Da var det fortsatt et håp, da. Pluss at det var sikkert voldsomt å ta inn over seg også, og veldig uoversiktlig. Så det har nok ikke vært lett, nei. Det er jo tydelig. Men det har jo også vært veldig hyggelig med de som har sagt hyggelige ting. Ja. Om at hun var en blid og omgjengelig og omtenksom dame. Liksom. Det var jo ikke bare at hun var stille på skjeden. Og hun hadde det nok fint på ferieturer og sånne type ting. Da. Ja, det tror jeg. Men hva tenker du vi har lært, holdt jeg på å si? Hva sitter man igjen med av ting som er viktige? Det er jo mest det at det er viktig å ikke skjule sykdommen sin, da. Litt åpenhet rundt det, spesielt innad i familien. Det er jo heavy ting å gå gjennom alene. Og så tror jeg litt sånn som Tone sa, at hvis hun hadde visst, hvis det hadde blitt snakket med barna, nå var jo de eldre enn oss igjen, Morten og jeg var jo, når mamma døde så var jo vi 9 og 13. Men ikke sant, altså, sånn som hun sa, mamma hadde jo noen humørsvingninger, hun kunne være veldig kvass noen ganger, det kunne hun sikkert kjempevondt. Ja. Og sånn som Tone sa, hadde hun visst, hadde de tatt seg tid og bry med å snakke med barna, og i hvert fall forklare litt, så hadde det vært mye lettere. Da hadde man vært mer tålmodig. Ja. Og det tenker jeg er dritviktig. Nå er jo tiden en annen. Man har en helt annen åpenhet innad i familier og voksne og barn og ungdom og alle, liksom. Men det bare bekrefter hvor viktig det er å inkludere barn, altså, når det er noe i familien. Når det er noen type problematikk, for barn tar det så innover seg, tar det personlig, og de skåner og er lojale. Og trenger jo ikke vite alt, men i hvert fall at du vet litt, da. Så tenker jeg at da forholder du deg til det på en annen måte, og du drar det ikke med deg videre i ungdomstiden din, eller får det litt trøblete på noen arenaer i voksenlivet også, kan man jo få. Hvis det er ting som er vanskelig, som man aldri helt forstår hvorfor. Så det tenker jeg er bra at det har blitt bedre, da. Og så var det en av de vi snakket med, som ikke på film, da, som sa det at det var annerledes før. Sånn i forhold til veninder. Da. For det også har vi jo lett litt etter. Ja. Hvem var mammas veninder? Hvem snakket hun med om alt? Det fant vi jo ikke. Og det tror jeg er ikke så rart, for det var ikke sånn som det er nå. Sånn som veninder. Ja, ikke sant? Altså, man snakket ikke med venindene sine om alt, sånn som man gjør i dag. Og det tror jeg nok også er en del av det at hun ikke snakket så mye om det da. Og så er det jo, det hadde jo sikkert mye vært annerledes hvis det var i dag. Ja. Både sånn i forhold til fordommer, til sykdom og nedsatt funksjonsevne og alt. Pluss at legevitenskapen har jo kommet mye lenger, ikke sant? Så det hadde jo vært mer håp nå kanskje. Og jeg synes folk har vært så rause også, på en måte. Veldig. Ja. Folk har vært sporty. Ja, stilt opp på film, så det er ganske sånn på hern. Og ja, nei, jeg synes det har vært veldig bra, altså. Og så er det jo litt sånn som vi har snakket om underveis, altså, det er jo begrenset hvor mye folk husker. Dette her er jo 40 år siden. Men det synes jeg er veldig spennende, for jeg hadde jo ikke noe kjennskap til henne i det hele tatt. Nei. Men å møte og se på tomta og møte onkel Kåre og sånne ting, det gjør et helt annet innblikk. Ja, det gjør det. For da er det jo plutselig, det er det plutselig nære, det er mennesker som har vært nær henne. Og selv om de ikke har kunnet fortelle så mye som vi kanskje trodde noen satt med, da, så er det jo noen har gitt oss noe, og så har vi fått noe på melding, noe på mail, noe på telefonsamtaler. Og så sammen så har jo dette bygget et ganske bra bilde. Da. Jeg har jo blitt kjent med mamma på nytt, på en måte også. Så det, er ganske, det har vært ganske spesielt. Det har vært mye tårer. Mye tårer. Tårer ingenting lenger ut.
Ja, ja. Sånn er det. Da er vi vel nesten ved veis ende, da. Pappa nevnte jo at han ønsket at noen skulle ta oss gjennom alle journalene. Mm. Og Jorunn, som vi nå skal avslutte med, kommer til å gjøre det. Mm. Og ta oss gjennom sykdomsforløpet til Marit. Ja. Hun hadde noe som heter bensakrom, mm. som er rett og slett en bensvulst som vokser ut fra benet. Okay. Og det er jo noe som hun hadde helt fra barnsben av. Mm. Og som hun har vært klar over at hun har hatt denne bensakromen, er egentlig ganske ufarlig, som regel en godartet svulst. Og som regel så er det noe man får en av, eller noen få av, kanskje. Mm. Og også ikke nødvendigvis er noe plagsomt. Det er ikke sikkert at man oppdager at man har det før man kanskje helt tilfeldig oppdager det på et røntgen. Mm. Men for Marit var det jo litt annerledes. Hun har nok hatt mye av det. Det står beskrevet at hun har mye allerede som ung. Mm. Både da på ben, men også på overarmer og på ribbeina sine. Og så leser jeg jo i journal at hun, når hun er gravid med Mona, tar et røntgen av bekken og mageregionen. Mm. Det er første gang det er så beskrevet da, at hun har forandringer i benstrukturen i det som er skambenet og i bekkenet. Så blir hun gravid igjen i 72. Det beskrives jo at hun kjente den selv, at det var noe der, liksom. Okay. Og da velger man å avbryte det svangerskapet med sånn fremprovoserte abort, fordi at man oppdager at en bensvulst som er ganske stor, blir beskrevet som en knyttenevestor da, i bekkenet. Så avbrytes det svangerskapet, og så blir hun da første gang operert. Nå er det helt håpløst å fjerne denne bensvulsten helt, for den sitter jo fast i benet, ikke sant? Det går ikke an å fjerne det helt. Og så blir det egentlig anbefalt at hun ikke skal ha flere barn, på grunn av sykdom, i hvert fall vente da. Mm. Men da er hun egentlig allerede gravid med Morten da. Mm. Og så foreløpig, og det, graviditeten helt fint egentlig, men så begynner hun å kjenne at det er en vekst igjen da. Og så avdekkes det jo at svulsten har vokst. Mm. Igjen så er den jo ganske stor da, og tar en del plass i magen. Og så blir det beskrevet at hun har denne bensakromen, men det blir også beskrevet en bløtvevsakrom i samme område. Okay, hva vil det si? Det vil egentlig si at i tillegg til at det vokser på ben, så tar det plass i bløtvevet, som er sånn som type muskulatur og bindevev og sånn. Så blir hun operert igjen da i 78, og da får hun også stråling. Og har da egentlig en periode som er ganske god da i etterkant av det her. Og så begynner plagene igjen, ikke sant? Fordi at det ikke går an å fjerne, så har man ikke mulighet til å helbrede det heller. Og så er det litt sånn uklart, synes jeg, når hun var barn, så var jo det her en godartet svulst. Mm. Og i veldig få og sjeldne tilfeller så går det over til å bli ondartet. Og akkurat når det skjer i forhold til Marit, er jeg litt sånn usikker på, for at når er det kreft, på en måte? Mm. Men det står jo beskrevet egentlig allerede i 73 at man i hvert fall mistenker det. Men det kommer egentlig ikke noen sånn faste holdepunkter og svar på det før rundt slutten av 70-tallet. At det er en kreft da. Og så eskalerer det egentlig da fra 78 og frem da, når hun blir operert siste gang i 70, jeg tror det var i 78. Mm. Opererer de for å få det ut, eller? Ja, de opererer egentlig for å fjerne det så mye de kan. Ja. Men selvfølgelig også for å avlaste de plagene hun har. Mm. Og det må jeg si, jeg synes det var litt sånn tøff lesing egentlig. Fordi at det er klart at her er det Marit har vært betydelig plaga. Det avklemmes jo i venstre benet, som gjør at hun får staser og ødemer, altså en hevelse i benet, fordi at benet ikke klarer å drenere seg. Venstre ben ble jo veldig mye større enn det høyre, med en forskjell på helt opp i 17 cm, forskjell på benet. Så, og det er vondt, og det er plagsomt. Farmor behandles og opereres hyppig fra slutten av 70-tallet, ofte med lange sykehusopphold.
Hun har inngrep som for å øke drenasjon av lymfer, overskjære smertebaner, sette inn epidural elektrode, og hun fikk strålebehandlinger. Dette er i tillegg til svulstoperasjonene. Flere ganger skrives det om komplikasjoner under inngrepene. Og til slutt var det heller ikke mer å gjøre med den da mannshodestore svulsten som den beskrives som. Farmor var også på opptrening, noe hun likte godt og satte stor pris på, både på Jeløya kubad og Sunnaas. Hvor de prøver å trene henne opp til å gå med en sånn skinne på benet, fordi at hun også på dette tidspunktet hun må gå med krykker og støtte seg veldig mye på albuer og skuldre, som også blir veldig vanskelig for henne. Da. Mm. Men hun klarer liksom ikke helt å trene seg opp til å bruke den skinna. Mm. Og det står beskrevet at det delvis fordi at hun på dette tidspunktet er så sliten og tynn og avmagret, og den skinna veier så mye at hun har ikke krefter til å bære den egentlig. Da. Det står også beskrevet i journal om at hun kanskje ikke har noe særlig sykdomsinnsikt, og at hun ikke skjønner alvoret. Men for meg så er jo ikke det egentlig så rart. Altså, det her har jo vært en sykdom og lidelse som hun har hatt helt fra hun var et lite barn. Og har vel ikke helt skjønt når det gikk fra vondt til verre på en måte, ikke sant? Altså, når det ble en ting hun kunne leve med til at det ble livstruende. Gripende lesning egentlig, rett og slett, fordi at det er klart at både med at hun har hatt det hele livet, og det ikke har vært farlig bestandig, ikke sant? Altså på et tidspunkt så blir det det, og det skal hun skjønne. Og jeg tenker også at hun er så ung, og kommer inn i et helsevesen som det er mest menn, det er overleger, og det er professorer. Om hun skal tørre å spørre, eller ha kapasitet til å spørre, ja, hva det er som feiler henne, og hva prognosen er, og og det er liksom noe med tidsperspektivet her, at det er, hun var ung, og det er fryktelig mange år siden på en måte. Så den muligheten hun har til å forstå hva det er som skjedde, tenker jeg må ha vært vanskelig. Særlig på den tiden der. Mm. Og det er ikke noe mulighet til å google seg fram til hva dette var, og få en litt sånn mer folkelig variant av å lese det på egen hånd. Liksom. Mm. Plutselig så står det beskrevet da, at det er en kreftform, at det er kanser. Mm. Men i papirene så sier man at man er usikker på det også, ikke sant? Så det er klart det må ha vært kjempevanskelig for Marit å orientere seg om det. Selv om hun på et tidspunkt spør, er det kreft? Da får hun jo ikke svar om det er det eller ikke. Nei. Men hun spør jo. Ja. For man ser jo også i papirene at hun, i tillegg til å bruke mye smertestillende, så bruker hun også en del beroligende medikamenter da. Så det er klart at hun har jo hatt det tøft rent psykisk og helt sikkert vært veldig mye redd for hva som skal skje. Mm. Står det noen gang om farmor hadde med seg noen på sykehuset? Om bestefar var med? Eller? Nei, i liten grad. Ja. Og det også, tenker jeg, sånn, må jo ha vært vanskelig for henne. Fordi at hun er så ung, så vil jeg jo tro at hun opplever mye omsorg fra de som steller med henne. Da. Ja. Det tenker i hvert fall jeg at som sykepleier så tenker jo jeg selv at det her er en sånn pasient som sniker seg ordentlig inn under huden på deg, og som har behov for å bli sett og bli varetatt. Selv om farmor var syk og ikke fikk leve det livet hun ønsket, så kom det jo mye bra ut av livet hennes også. Ja, går ikke det? Vi velger å tro at hun er litt stolt av etterkommerne sine.